Som hvert år har VG kåret verdens beste fotballspillere. De siste dagene har vi presentert det vi mener er de 10 beste spillerne for hver lagdel. Først ut var keeperne. Deretter var det forsvarsspillerne og midtbanespillernes tur. Nå er turen kommet til de store angrepsstjernene. Er du enig i vår vurdering? Kom gjerne med din mening i kommentarfeltet eller på Facebook. 2016. Denne spilleren vant i fjor 2015. Ingen Ronaldo blant topp tre. Den evige duellen fortsetter. Fotballhistoriens største stjernerivaleri ser ikke ut til å nærme seg slutten helt ennå. I 2017 har det vært nærmest et løp mellom Cristiano Ronaldo og Lionel Messi hvis man ser på deres personlige statistikk. Ronaldo har skåret 53 mål, Messi har skåret 53 mål. I lørdagens El Clásico, årets siste kamp for begge, handler det dermed ikke bare om tre livsviktige La Liga-poeng og prestisje mellom klubbene, men også hvem som kan smykke seg med tittelen som årets toppskårer. VGs kåringer for 2017, denne keeperen er best lykketroll på topp Coutinho-vraket. Året har vært langt mer innbringende for Ronaldo når det kommer til trofeer. På et fantastisk Real Madrid-lag, der han ikke nødvendigvis har vært den aller beste spilleren, har portugiseren vunnet både Champions League og La Liga. Hans største bragd for året var de 10 skåringene han banket inn, ofte på gualgeter vis, fra kvartfinalen til finalen i Champions League. Takket være hvile i mindre viktige seriekamper og en ny spillestil har Ronaldo lært seg å toppe formen når det gjelder som mest. Men Messi har ganske enkelt vært en bedre fotballspiller i 2017. Barcelona var i krise før sesongstart, med en tilsynelatende mangelfull tropp, skadeproblemer og konflikter på bakrommet. Likevel leder de La Liga med 8 poeng mer enn Real Madrid. Hvorfor? Fordi Messi har reddet dem gang på gang på gang. Ingen skaper flere sjanser, dribler mer eller slår flere nøkkelpasninger enn den lille argentineren, som også har flest målpoeng av Allé i 2017. Innflytelsen hans på laget er en helt annen enn Ronaldo sin. Og han har ikke akkurat vært fraværende i avgjørende øyeblikk. Han skåret hat-trick da Argentina sto på kanten av VM-stupet, og senket Real Madrid på Santiago Bernabeu i april. Sergio Aguero, Antoine Griezmann, Luis Suárez og Alexis Sanchez er blant stjernene som er vraket fra kåringen. Se panelet forklare hvorfor her. Her er VGs rangering av verdens beste angrepsspillere i 2017, vurdert av VGs journalister Arilas Berg Ausada, Øyvind Herrebrøden og Trond Johannessen. Tirada Mel Falcao, Monaco. El Tigre er tilbake toppskårer og den mest avgjørende spilleren på Monaco-laget som sensasjonelt snøt PSG for fransk seriegull, og en nøkkelmann i lagets Champions League-bragd som stoppet i semifinalen. Har ikke stoppet opp denne høsten, 15 mål på 16 seriekamper. Havnet i hardt vær etter kontroversiell oppførsel da Colombia sikret VM-plass. Les mer, Falcao bekreftet ryktet Flom. Ny Mohamed Salah, Liverpool. Etter en glitrende vårsesong i Roma har Salah tatt både Premier League og Champions League med storm som Liverpool-spiller. Å være toppskårer i ligaen med 14 mål når man ikke engang spiller spiss, er ekstremt imponerende.